hvilke råd har du liksom til andre gründere som liksom i den oppskaleringsfasen, som kanskje liksom generelle råd som vil gjelde uansett hvilken industri du i? Nei, jeg vet ikke. Det første jeg kommer med, du må jo på en måte aldri gjort da. Vi kunne jo bare valgt å gi oss for dagen under når vi vokste liksom. Fra mars til april så vokste vi 40 000 på en måned. Hadde vi hatt lyst så kunne vi jo bare stoppet arbeidsdagen etter, si et halvte da, så hadde vi jo ikke gjort noe mer. Men hvis du ønsker å se hvor langt det skal gå, så må du bare være tro med deg selv og ha troen på det du drev på med og bare gønne på. For det, jeg tror at hvis jeg hadde bare gått og lagt meg etter til, du kan si, til fornuftige tider, så hadde jeg angret på det den dag I dag. Og det jo ikke så lenge siden, det jo bare 6 måneder siden. Så det å tørre å stå I det har alt å si. Når veksten virkelig kommer, det den ekte prøvelsen. Å kunne bootstrappe penger. Altså, jeg jo bare 30, jeg kan jo tjene penger for resten av livet. Men det å få denne muligheten å gå inn I den vekstfasen, det ikke så ofte det skjer. Spesielt ikke så tidlig. Du kommer gjerne til dekket bord da. Så det å kunne fokusere og ja, jeg var jo på et tidspunkt jeg bare vurderte bare, så skal jeg bare ta permisjon og bare spørre om jeg bare dukker opp liksom som konsulent og bare jobbe med det her. Så må man også tenke at jeg har en kone og barn da, så det var jo ikke aktuelt å kutte hele inntektsstrømmen for å leve drømmen, men det gikk seg til. Så det jo bare ja, det aller viktigste jo bare holde ut. Fordi det kommer til å gjøre vondt. Altså, når du jobber med startups, de færreste klarer å komme seg forbi liksom, den første prøvelsen. Når du kommer langt nok, så må du på en måte aldri gi opp. Fordi det jo det å overleve lenge nok, det jo en kunst I seg selv. Det gjør jo noe med deg. Så blir det også litt herdet da. Og så selvfølgelig gøy. Det en mestringsfølelse du får. Når du klarer å komme forbi den kneiken da.